Hei, hei! Jeg heter Tobias, og jeg studerer til å bli grunnskolelærer her på UiA. Jeg var litt stressa da jeg først flyttet hit, for jeg kjente ingen, men det gikk seg veldig, veldig kjapt til. UiA består av to campuser. Campus Kristiansand, som jeg studerer ved, og Campus Grimstad. Byen du studerer i er en stor del av din studiehverdag. Og da er det deilig at vi er her på Sørlandet, Norges svar på syden. Både Kristiansand og Grimstad er skikkelig studentbyer, der det skjer mye, og alt du trenger er samlet på ett sted. Selv så bor jeg i sentrum av byen, og jeg sykler til campus på 10 minutter. Og så må jeg nevne at det er veldig rimelig å bo her. Jeg er helt sikker på at du kommer til å stortrives på UiA, hvor du blir møtt av et veldig snilt universitet, hvor du raskt vil føle deg hjemme. Du blir faktisk kjent med foreleseren din, og siden alt er samlet, vil også få deg venner fra andre studier enn hva du selv går på, noe som er kjempekoselig. På UiA er alt lagt til rette for at du skal lykkes. Vi har et godt læringsmiljø og moderne fasiliteter. Det er også gode muligheter for praksis, og man får tett kontakt med arbeidslivet gjennom studiene. Alt dette gjør at så å si alle UiA-studenter kommer seg raskt ut i jobb. Jeg er i hvert fall veldig fornøyd på å vokte UiA selv, og jeg er helt sikker på at du hadde blitt det samme. Så det er bare å ta og hoppe i det. Så det er bare å ta og søke i vei. Det er på Sørlandet, det skjer!